Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Bia. Og i dag, folkens, så har vi fått limited edition glossyboksene. Den kom i gull glossybokseske. Lappen ligger oppå her som et julekort. It's cold outside. Jeg har ikke lyst til å åpne det, for da ser man jo... Nei, det er bare to ark igjen. Jeg synes hvis de kunne hatt det her som sånn vanlig... Fordi at jeg så ikke produktene, men jeg så at det står mer oversiktlig. Det er bilder, jeg liker de mer enn de vi får til det vanlige, altså. Pluss at Glossybox, hvis dere ser det her, hvis dere kunne redesigne eskene deres til at alltid være sånn skuff, så hadde jeg satt pris på det. Du kunne bytte til sminkeoppbevaring. Man kunne da stablet dem oppå hverandre og hatt skuffeseksjon til å ha på pult og sånne ting. Det er jo så mye bedre enn de som du har lokk på. De får du ikke brukt til oppbevaring på samme måte. Nei. Så det her er jo helt genialt. Noe til å tenke på, kanskje? Eller at alle limited edition-eskene er sånn, så blir vi bare nødt til å kjøpe dem. Oh my god! I'm excited! Se så fint det ligger oppi. Vi begynner med den der. Det er You and Oil. Acai. I don't know. Fig Marula. Hva er det for noe? Fancy flaske. Gir nytt liv til huden din. Oljen inneholder antioxidanter med høy konsentrasjon av næringsstoffer som beskytter, fukter og reparerer huden. Påfør 3-4 dråper en gang om dagen på ren hud før ansiktskrem. Så har jeg sånn droplet. Den lukta skikkelig godt. Slo den noe pris? 30 milliliter, hvor mye er det her da? Jeg tror det var 30. Ja, for det skal jo være full størrelse på alt. Ja. Den koster 340 kroner. Heiho! Og hvor mye betalte vi for esken? 2,39. 3,39. Vi har fått pengene våre tilbake da. Jep. Er det meg til å velge? Jeg vil velge den her. Longwear Lipstick. Fra Mina. Og det ser ut som vi har fått en utrolig fin... Se på pakningen! Det her var fin farge. Hør du skal skru? Åja. Skru! Det er sånn metall... Holy moly! Nei! Det var en crazy fin farge. Det er visst tre Ina. Det er tre tall. Ja. Trina, kanskje? Tre Ina? Nei, noe. Perfekt som elsker lipgloss konsistent, men ønsker en mer langvarig fargen. Man får en leppestift. Den koster 95 kroner. Vi fikk i fargen 511. Fabelaktig farge. Oi. Kanskje jeg må ha på meg noe på julaften som gjør at jeg kan ha på meg den. For jeg tror ikke den går til den røde kjolen min, for å si det sånn. Det tror jeg må. Sminkekost! Jeg digger å få sminkekoster. Jeg synes det er herlig. Og så er det sånn fint glitterhåndtak. Jeg vil tro at dette er en slags blush brush, kanskje. Ellers så tror jeg du kan bruke den til contour, for den er ikke så stor. Så du kan sikkert komme inn sånn. Ellers kan du bruke den til bare kos. Den er fra Inuit. Mm-hmm. Glitter Powder Brush. Du kan jo bruke den til å legge pudder under øya, men jeg tror jeg ville bruke den til blush eller noe sånt. Blush eller contour. Igjen, du kan jo bruke koster til hva du vil, egentlig. Eller en sånn skikkelig blending kost, hvis du vil ha øyenskygge og hele øyet. Glitter Powder Brush fra Inuit er det perfekte redskapet til å påføre mer skimmer til ansiktet ditt. Highlighter kan kanskje brukes til. Ja. Den kan også brukes til å påføre pudder, solpudder og rouge. Rouge, er det blush? Ja, og solpudder er bronzer. Ok. 220 kroner. Hæ? Kan jeg godt være på noe? High Pigment Color Cosmetics Air Base. Dette er en cream blush palette. Jeg er ikke veldig flink til å bruke cream, og er det der en concealer? For at den var veldig lys. Nei, altså det jeg tror det er cream blush, liksom. Oi, den var fryktelig myke. Var de lett å blande ut og sånn, da? Jeg lurer på om jeg ikke skal ta opp i min, og så lurer jeg på om vi skal legge den her i en sånn giveaway pile som vi kan ha til senere. Ja, så kan vi heller dele på min. Ja, så kan vi dele på Pia sin. Dette er jo en sånn typisk ting vi kan ta med i en first impression video når vi skal ha en full face til neste år, fordi at vi er ikke sånn veldig flinke til å bruke det. Jeg synes den fargen der var utrolig fin, så det hadde nesten vært veldig fin i leppefargen. Ja, men her er et spørsmål. Konsistensen, var den sånn at du kunne for eksempel brukt dem som en cream shadow? Nei. Nei, den er for klissete. Ja, pluss at det er absolutt ikke nok farget på det. Ok, 185 kroner. Så har vi en veldig stor tube med et eller annet her. 417 Hair Mud Mask. Jeg kjenner at jeg er intrigued. What? Nå er jeg spent. Nå er jeg alle dager en Hair Mud Mask. Og hvordan kommer det til at... Ok, hvis det her er en sånn som mud mask er til ansiktet, så må vi filme en first impression på den her når vi tar det i håret. Se på fargen!
Det er en hårmaske for tørt skadet hår og passer ekstra godt for farget hår. Alt sammen stemmer for oss. Masken styrker i håret fuktighet, mykhet og glans. Håret ditt vil bli silkemykt og skinnende. Påfør på nyvasket fuktig hår og masser i 1-2 minutter. La masken sitte i 10 minutter før du skyller den ut. Så du skal så vaske håret først og så ta den i. Mm. First impression! Det her er en svær greie, altså. Ja. 200 milliliter. Den koster 270 kroner. Og jeg skal innrømme at ja, det er mye penger, men for en maske som det her, på en så stor størrelse, hvor du ikke bruker så veldig mye av gangen, så synes jeg faktisk det er en helt grei pris. MDM Flow Mascara. Greater than mascara. Vi må åpne og se. Pakningen var jo veldig stilig da. Interessant kost. Jeg vet ikke hvorfor jeg lukter på den, det lukter mascara. Tikka pakningen. Laget med fuktighetsgivende bivox og er vannbasert. Og er derfor lett å fjerne med kun varmt vann eller vannbasert sminkefjerner. Strav fra roten og påfør maskaren forsiktig i zigzag-bevegelse for jevn farge fra rot til topp. 210 kroner. Men jeg tenker at for en god maskara så er det verdt pengene. Ja, vi må jo ta og gå gjennom og si hva vi er mest spent på og minst spent på. Vi begynner med minst. For meg, for oss tydeligvis, ja. Så er det sminkekosten. Vi elsker å få sminkekoster i glossyboksene, fordi at det er sånn vi har oppdaget noen av de beste kostene jeg bruker. Jeg har en blendingkost som jeg fikk i glossyboksen, som jeg absolutt ikke kan leve uten. Hvorfor den her falt nederst på lista er fordi at jeg bruker sjelden blush, highlighter eller pudder, eller noe egentlig som jeg kan bruke den her til i det hele tatt. Så derfor så kommer jeg ikke til å få brukt den så mye, men jeg skal jo helt klart bruke den igjen. Når vi skal ha en first impression, så har vi noe å teste ut der også. Mest spennende på hårmaska! Helt klart, jeg digger hårting. Jeg elsker hårprodukter og sånn. Særlig fordi at jeg vet med meg selv at jeg har egentlig aldri vært så veldig opptatt av å ta godt vare på håret mitt. Brukte aldri heatprotecten før jeg egentlig begynte å se på YouTube. Men nå, i det siste, så har jeg liksom sett hvor ille håret mitt kan bli, og har innsett at hvis jeg vil at håret mitt skal på en måte være sunt og vokse og ordne og sånn, så må jeg faktisk ta vare på det. Så jeg digger sånne ting som det her. Det også er det litt grann det å slippe å bruke masse penger på hårprodukter. Fordi vi, altså for det første så finner vi jo ting som faktisk funker gjennom glossybox, så vi kan kjøpe det. Vi slipper å sløse bort penger på noe som ikke funker. Jeg tror ikke, jeg hadde ikke brukt så mye penger, 270 var det den kostet. Ja. Jeg hadde ikke brukt det på en hårmaske jeg ikke visste hvordan fungerte. Nei. Det er det som er så fint med glossybox, fordi at du får faktisk en sjanse å prøve de litt dyre tingene. Pluss at merket heter minus 417, ser jeg nå. Det er jo et minustegn foran der. Og nettsiden deres er www.-417.com. Jeg valgte leppeproduktet, selvfølgelig, what else? Dere vet at jeg har et problem når det kommer til leppeprodukter, så det er jo en ting. Så når jeg får leppeprodukter i glossybox, så er jo det alltid morsomt. Mm-hmm. Men fargen tok kaka akkurat her. Ja, fysøren var fint. Han påstår at han skal vare lenge på leppene. Jeg kommer til å bry meg null og niks om den her går av etter en time. Jeg påfører den gjerne en gang til på grunn av fargen. Ja. Altså, Godt sagt. Takk. Absolutt verdt pengene, den boksen her. Kjempefornøyd. Jeg gleder meg til neste gang nå skal vi ha limited edition bokse. Ja, altså, nå synes jeg, vi har ikke kjøpt alle limited edition. Ja, det her er vår andre. Ja, men vi har vært veldig fornøyd med begge to, så vi er veldig fristet til å ta oss og kjøpe neste også. Ja. For dette er gøy! Pluss at det er ekstra glossyboks, og det er litt sånn ekstra liten julaften, spør du meg da. Ja. Hvis dere også har kjøpt dere limited edition esken, så legg igjen en kommentar, fortell oss hva dere syns. Trykk abonner for å få med dere flere videoer. Lik denne videoen her hvis dere liker glossyboks-videoer. Guro har en sånn link i infoboksen som dere kan trykke dere inn på og abonnere på glossyboks hvis dere vil det. Da får Guro Glossydot som hun kan samle opp for å få en gratis eske. Vi linker også glossyboks sine nettsider sånn at dere kan lese mer om glossyboks hvis dere er litt nysgjerrig. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!